fordi at Skedsmo kommune er et eksempel på et sted hvor de rødgrønne står opp mot de blå-blå. Og her i denne kommunen, som Arbeiderpartiet har hatt ordføreren i 100 år, der er det faktisk SVs mobilisering i sluttspurten som kommer til å avgjøre. Og hvis man virkelig vil bruke en stemmerett som er en stemmeseddel som er mye verdt i år, så bruker man SV-stemmen. Vi koster land og strand rundt for at alle som noen gang har stemt på SV, eller som kunne tenke seg å stemme på SV, og som kjenner at innerst inne i sitt hjerte der banker det en tanke som er som SVs, da må de stemme på SV. Her dreier det seg om hvorvidt man skal ha en solidarisk kommune, der folk stiller opp rundt barnehagene, skolene og eldreomsorgen. Og i går så sa jeg i sluttappellen min at en god barndom varer hele livet. Og det hører jeg har gjort inntrykk på mange, for det er helt sant. At den tryggheten man får med seg fra sine første år, den oppmuntringen man får når man vet at man kan mestre noe, den kjærligheten man får fra foreldrene sine, den gode barnehagen man kan få fra en god kommune, det er et grunnlag som varer hele livet. Og derfor er det så utrolig viktig at man stemmer på SV og sørger for at de interessene sitter høyt oppe rundt bordet når kommunene avgjør sine budsjetter. Og det er det du får hvis du stemmer på SV. Og det er derfor vi mobiliserer alt vi kan i sluttspurten. Det du også må ha, det er en skole som er god. Og en skole som er god, den lærer elever å lese og skrive og regne. Men den lærer også elever å samarbeide med andre. Og respektere andre. Den skal forberede oss på arbeidslivet, men ikke bare det, den skal også forberede oss på selve livet. Og det jeg er veldig opptatt av nå, det er at Høyre gjorde skolen for akademisk. Og at mange som lærer godt praktisk, de føler seg ikke så godt hjemme i skolen som de kunne ha gjort. De elevene treffer jeg veldig ofte. Og min kjepphest og hjertesak, det er at vi må jobbe mer variert og praktisk i skolen, sånn at alle elever ser at det finnes en vei som de kan lykkes på i skolen. Og det har jeg 100% av elevene med meg på. Og 100% av lærerne, og 100% av foreldrene. Det er bare noen få mennesker som er mot det, og det er Høyre-folk. Så hold Høyre-folk unna skolen, for vi må få dem mer praktisk og variert. Det er ikke sånn at hver gang det oppstår en utfordring i skolen, så skal vi finne på en ny karakter eller kaste en test etter det. Det er sånn at vi må få unger til å kjenne den boblende lysten. Det som virkelig kribler for at man skal gi litt ekstra. Og jeg treffer unger som får naturfagtimene ute i skauen, som kan være på vitensenteret når de lærer matematikk. Og så sier de, himmel og hav, så fort da han gikk i går. For da holdt vi på med så mye rart at jeg husker ikke hvor mange timer jeg var på skolen en gang. Da har vi kommet dit vi skal, når det liksom kribler skikkelig. Og da er ungdomsskolen en særlig utfordring. Jeg er veldig glad i fjortiser. Jeg mener at fjortiser er en helt spesielt inspirerende folkeslag. Det er en veldig krevende alder, for de er da liksom hormonene bobler rundt omkring. Og i den ene øyeblikket så kan du være i den øverste lykke, og i det andre øyeblikket så kan det være den dypeste fortvilelse. Og midt oppi der så skal man legge et grunnlag for det som en skal gjøre senere i livet. Og jeg treffer så sitter der og venter på at det virkelige livet skal begynne. De sier til meg når jeg er rundt omkring, så sier jeg, jeg traff en kar, han hang sånne lua ned, vet dere. Det er noen steder man får lov å oppe seg lue inne, han hadde det. Så hang en sånn oppover veggen. Og det var en veldig bra ungdomsskole, men de jobba bra og i det hele tatt. Og jeg gikk bort og spurte, hva er det du holder på med? Så satt han sånn, så sa han, jeg modnes.
Så han var der bare fordi han tenkte at et eller annet tidspunkt, liksom, da kommer jeg ut, og da begynner livet. Og sånn kan vi jo ikke ha det, fordi alle som kjenner en 3-4-åring, de ser hva slags energi og nysgjerrighet som ligger der. Så er det alt for ofte vi treffer den samme ungen 10 år etter, og så har det blitt en sakkosekk. Noe sånn som vi liksom har tatt nysgjerrigheten bort fra. Sånn kan vi jo ikke ha det. Her er det uante muligheter for å få opp lærelysten og motivasjonen og kunnskap og mestring. Hvis vi klarer å jobbe mer variert, mer praktisk, derfor skal vi ha valgfag i ungdomsskolen. Det skal både være tilbud som dreier seg om de som har praktiske interesser. Det skal være estetiske fag, altså musikk og drama. Det kan være et forskerprosjekt. Det kan være ekstra krevende matematikk fra videregående skole inn i ungdomsskolen for de som kjeder seg fordi de er fortere ferdig med regnestykkene før alle andre. Nettopp den muligheten til å jobbe mer variert og mer tilpasset for å finne den, ikke for å liksom ha en 2 timer du kan slappe av i uka, men for å ha den motivasjonen som interesse gir. Det har ungdomsskoleelevene bedt om, det skal de få, og hold Høyre unna, for de synes at dette er noe tull. Det er Høyre som mener at vi skal tvinge alle ungdomsskoleelever til å ta 2 fremmedspråk. Elevene og lærerne har sagt, det er rett og slett ikke sånn at alle elever i ungdomsskolen kan både lære norsk godt og engelsk godt, pluss tysk og fransk. Ja, skjønner du det? Nå er det litt sånn at du legger på en krone så får du for tid, men jeg skal prøve å si noe til slutt. Det er så mange flinke lærere i landet, og jeg blir like rasende hver gang jeg synes at noen av mine kolleger snakker nedsettende om lærere. For vi trenger hver eneste vi kan ha dem. Det betyr ikke at lærere som andre folk kan bli bedre. Alle kan jo bli bedre. Men selv Norges beste superlærer er opptatt av å følge opp hver enkelt elev og kan gjøre en bedre jobb hvis de har 20 elever enn hvis de har 30 elever. Og Erna Solberg sier at det betyr ikke noe hvor mange elever man har ansvaret for. For det er kvaliteten på læreren som avgjør. Men alle lærere sier det motsatte. Alle lærere sier at det har betydning hvordan jeg kan følge opp hver enkelt elev. Og da har det betydning hvor mange de er. Derfor så jobber vi med en bestemmelse som skal sikre et maks antall elever per lærer. Knyttet til skole eller knyttet til kommune. Det er fornuftig, fordi 1/3 av de som har utdannet som lærere, de jobber i andre yrker. Og de vil jeg lokke tilbake. Jeg skal ha dem tilbake til skolen. Og da sier de at en ting som betyr noe for meg, det er om jeg får tid til å gjøre en skikkelig jobb opp mot elevene. Ja vel, sier de. Maks antall elever per lærer. Kom igjen. Det er det jeg skal vil. Så har vi en del 62-åringer eller sånn som pusher liksom AFP i skolen. Og når jeg drar rundt på lærværelset, så sier de at de skal gå med pensjon.